Ålesund velger å sette i gang kort. Det en svak passning. Der har vi en stor, ny stor... Så AFK ble jo svekket gjennom den. Her kommer AFK med Kolve. Innenfor 16-meteren. Kan slå ut. En stor sjanse til AFK. I etablert forsvar ligger samlet. AFK med Kolve kommer. Kolve er jo en spennende indre løpertype. Kommer mellom. Sett ham 1-0. Stusse. Og så skal han bygge bak. Ole Breistøl og er rundt først der. Olsen så stusset. Og det er en stor sjanse for Lyn. Og det er jo et under. Slått inn på bakre. Der er Giske Gjerre som vinner første. Slått tilbake igjen. Får det med avslutning. Kielen går seg fast og Lyn kan komme på en overgang her. Har med seg motsatt Breistøl. Han er innenfor 16-meteren. Kan avslutte selv nå. Det gjør Breistøl, men like ut. Blir det rommet når Breistøl trekker seg inn der, og så kommer Henrik Nilsen opp i det rommet. Der har vi et fint gjennomløp, og det er Skaug. Det er Olsen her, som vinner første, og tar med seg Hellum. Har Breistøl inne, Breistøl kan avslutte, og 1-1! Flyter seg fast der, Bydal. Tar med seg Nilsen, får slå inn, slår inn på bakre. Tor Eik Larsen kommer ut, og stopper han. Akkurat samme som vi ser Lyn. Godt spilt av Lyn. Hellum. For å avslutte her. Og like utenfor. Får du en balltap her, har han. Lager et frispark på rundt 20 meter. En godt forsvarsspill av AFK der. Få inn. Den er farlig. Spill igjen av Lyn. Går det hurtig i lengderetninga. Og det Giske Gjerre som må lage en... Der er William selv som får godt opp. Da er de opp her som sterke hodespillene på AFK 2. De skal rydde opp her. Da vinner de igjen. Og der går de opp i 2-1. Og det er 2-1 til... Her kommer Lyn igjen, kan avslutte her, slår tilbake til Henrik Elvevold. Det er mye sjanse her, det blir nesten sjanse på sjanse. Gjenvinner Bydal. Lyn biter seg fast, Henrik Elvevold får avslutta. Breistøl har med seg Breistøl vender vekk, kan slå inn, godt inn. Da er det en offside. Fin vending her. Kjem AFK. Mellan her kan slå på bakre mot... Han legger seg også i den rollen som Elvevold, den venstre indre løperrollen. Breistøl. Drar med seg inn til Herman. Kan avslutte, litt skrått. Kan slå ut igjen. Slår ut igjen. Tilbake til Olsen her nå. Og i avslutning, keeper Larsen gjør en retur. William Seller.